Leksjon 1. Strandmoro. Er vannet varmt nok til å svømme? Mange barn lærer å svømme på stranden og liker å leke i vannet. Ja, det føles helt riktig. Å se barna plaske rundt bringer frem så mange gledelige minner fra min egen barndom. Jeg vet hva du mener. Stranden er et fantastisk sted for familier å skape varige minner sammen. Nøyaktig. Å lære å svømme i havet er en så viktig ferdighet, og det er flott at barn har muligheten her. Sikkert. Dessuten kan det være så gøy å spille i bølgene, det er som naturens egen lekeplass. Absolutt. Det oppmuntrer barna til å være aktive og eventyrlystne, noe som er fantastisk for deres utvikling. Og la oss ikke glemme hvor forfriskende det føles å dykke ned i det kalde vannet på en varm dag. Ja, det er den perfekte måten å slå varmen mens du nyter naturens skjønnhet. Definitivt. Stranden er virkelig et magisk sted for både avslapping og moro. Leksjon 2. Leilighetssjakt. Hva slags leilighet ser du etter? Jeg håper å finne et ettroms som føles koselig og innbydende. Det høres deilig ut. Ettromsleiligheter kan være perfekte for å skape et personlig rom samtidig som de er håndterbare. Nøyaktig. Jeg vil ha et sted hvor jeg kan føle meg komfortabel og hjemme, spesielt etter en lang dag. Ja, å ha et koselig miljø kan virkelig forbedre ditt generelle velvære. Hvilke fasiliteter håper du på? Jeg vil elske en enhet med godt naturlig lys og kanskje til og med en liten balkong for litt frisk luft. Det høres perfekt ut. En balkong kan være et flott sted for morgenkaffe eller kveldsavslapning. Absolutt. Jeg tror også å ha en nærliggende matbutikk vil være praktisk for daglige behov. Definitivt. Å være nær fasiliteter kan gjøre livet så mye enklere og morsommere. Jeg er enig. Jeg er spent på å starte dette søket og finne et sted som virkelig føles som hjemme. Leksjon 3. Barndomsminner. Da jeg var barn, satte han en kjepp på tungen min, og han lyste sitt lys inn i munnen min. Han så ganske alvorlig ut mens han gjorde det. Det høres ut som en opplevelse. Var dette under et besøk til legen? Ja, det var det. Jeg husker at jeg var nervøs, men det var bare en rutinesjekk av tennene mine. Jeg kan tenke meg. Disse øyeblikkene kan være skremmende for barn, men de er viktige for helsen vår. Nøyaktig. Jeg tror de tidlige erfaringene hjalp meg å forstå viktigheten av tannpleie. Ja. Det er avgjørende å innføre gode vaner fra ung alder, selv om besøkene kan være litt skummelt. Absolutt. Nå setter jeg pris på disse kontrollene og viktigheten av å ta vare på tennene mine. Det er et flott perspektiv. Det er morsomt hvordan barndomsfrykt kan bli til verdifulle leksjoner etter hvert som vi vokser. Definitivt. Disse minnene former hvem vi er og hvordan vi nærmer oss helse som voksne. Leksjon 4. Mobilapp-utvikling. Vi vil gjerne være med på å lage en ny mobilapp for vårt målmarked, siden det er en spennende mulighet for oss. Det høres fantastisk ut. Å samarbeide om en app kan virkelig engasjere publikum og gi det nyttige verktøy. Absolutt. Det er viktig å forstå brukernes behov og preferanser for å skape noe verdifullt.
Nøyaktig. Gjennomføring av undersøkelser eller fokusgrupper kan hjelpe oss med å samle innsikt før vi starter utviklingsprosessen. Flott idé. Tilbakemeldinger fra potensielle brukere vil veilede oss i utformingen av funksjoner som passer dem. Ja, og det vil også sikre at vi oppfyller forventningene deres helt fra starten. Hvilke funksjoner synes du vi bør prioritere? Jeg mener brukervennlig navigasjon og interaktive elementer bør være topprioriteter for å forbedre opplevelsen deres. Definitivt. En sømløs opplevelse kan utgjøre hele forskjellen når det gjelder brukeroppbevaring og tilfredshet. Jeg er spent på den potensielle innvirkningen denne appen kan ha på samfunnet vårt og hvordan den kan heve merkevaren vår. Leksjon 5. Fortellingen om frihet. Det er fascinerende å tenke på friheten hun har blitt. Historien hennes er ingen tørr krøneiki av obskure fakta fra historiens støvete biblioteker. Absolutt. Reisen hennes er levende og full av liv, og gjenspeiler kampene og triumfene som formet identiteten hennes. Nøyaktig. Det er inspirerende å se hvordan opplevelsene hennes gir gjenklang hos så mange mennesker, noe som får historien til å føles relevant og levende. Ja, fortellingen hennes taler til hjertet, og minner oss om at historien ikke bare handler om datoer og hendelser, men om ekte menneskelige opplevelser. Faktisk. Når vi engasjerer oss i historier som hennes, kan vi koble oss til fortiden på en meningsfull måte, og forstå leksjonene den gir. Det er så sant. Det oppmuntrer oss til å reflektere over våre egne reiser og frihetene vi noen ganger tar for gitt. Ja. Ved å dele historien hennes hedrer vi ikke bare hennes arv, men inspirerer også fremtidige generasjoner til å fortsette kampen for frihet. Absolutt. Det er en kraftig påminnelse om viktigheten av historiefortelling for å bevare vår historie og kultur. Jeg tror at vi gjennom historier kan finne felles grunnlag og skape empati blant ulike samfunn. Leksjon 6. Lage mat sammen. Ja da, kan du hakke løken for meg? Jeg har en oppskrift i tankene som vil være deilig med dem. Selvfølgelig. Jeg kommer i gang med det med en gang. Fersk løk gir alltid så god smak til retter. Det gjør de virkelig. Jeg elsker hvordan de kan forvandle et måltid, noe som gjør det så mye mer aromatisk og appetittvekkende. Absolutt. Dessuten er det alltid gøy å lage mat sammen. Det gjør at prosessen føles mer som en felles opplevelse. Ja. Det er en fin måte å knytte bånd på mens du gjør noe produktivt. Hva har du tenkt å lage? Jeg tenkte på en solid grønnsakssuppe. Den er perfekt for dette kjølige været. Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å nyte en varm skål med suppe sammen. Jeg også. Matlaging handler ikke bare om maten, det handler om å skape minner på kjøkkenet. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan måltider laget med omhu kan bringe folk nærmere hverandre. Leksjon 7. Overlevelsesferdigheter. De overlevde ved å jakte og samle seg over hele kontinentet, selv i ørkenområdene der overlevelse er utfordrende. Det er utrolig. Det fremhever motstandskraften og tilpasningsevnen til disse samfunnene gjennom historien. Absolutt. De måtte stole på sin kunnskap om landet og sine ferdigheter for å finne mat og husly. Ja. Det er fascinerende å tenke på hvor annerledes livene deres har sammenlignet med våre i dag.
Sikkert. Det får meg til å sette pris på bekvemmelighetene vi har, samtidig som jeg respekterer deres oppfinnsomhet. Nøyaktig. Historiene deres minner oss om viktigheten av å forstå miljøet vårt og være knyttet til naturen. Definitivt. Disse overlevelsesferdighetene er tidløse og kan fortsatt være relevante i dag, spesielt i utendørseventyr. Jeg er enig. Det er avgjørende for oss å lære av fortiden og bruke disse leksjonene i våre moderne liv. Godt sagt. Vi kan hente inspirasjon fra deres motstandskraft og lære å sette mer pris på ressursene våre. Leksjon 8. Reiseplaner. Definitivt. Jeg har lett etter rimelige flyreiser og overnatting for vår kommende tur. Det er flott. Å finne gode tilbud kan utgjøre en stor forskjell i reisebudsjettet vårt. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at vi har nok til overs til aktiviteter og opplevelser når vi kommer. Sikkert. Det handler om å balansere kostnadene mens du fortsatt nyter alt destinasjonen har å tilby. Jeg er helt enig. Har du funnet noen lovende alternativer så langt? Ja, jeg fant noen rimelige flyreiser og et flott lite hotell som er godt anmeldt og sentralt plassert. Det høres perfekt ut. Å være sentralt vil gjøre det mye enklere å utforske. Absolutt. I tillegg gir det sjansen til å fordype oss i den lokale kulturen. Nøyaktig. Jeg er spent på å se hvilke eventyr som venter oss på denne turen. Leksjon 9. Husk helter. Han var en general, og han snakker lavt og ærbødig når han beskrev en stor helste. Det slo alltid an hos meg. Det er en gripende måte å hedre noens minne. Det viser dyp respekt for deres ofre og bidrag. Absolutt. Disse øyeblikkene minner oss om viktigheten av å gjenkjenne heltene i livene våre, både fortid og nåtid. Ja, det er avgjørende å feire arven deres, da de inspirerer oss til å strebe etter storhet i våre egne liv. Nøyaktig. Historiene deres er ofte fylt med tapperhet og motstandskraft, noe som kan motivere oss i vanskelige tider. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å reflektere over deres handlinger hjelper oss å sette pris på verdiene mot og offer. Faktisk. Det er en påminnelse om at hver generasjon har helter som former historiens gang. Ja, vi bør alltid strebe etter å lære av deres erfaringer og hedre deres minne gjennom våre handlinger. Godt sagt. La oss videreføre leksjonene deres og inspirere andre til å gjøre det samme. Leksjon 10. Hagearbeid. Det er det virkelig. Pluss, hagearbeid er også en stor stressavlaster. Det er noe terapeutisk med å grave i jorda. Absolutt. Å være i naturen hjelper virkelig med å rense sinnet og forringe ånden. Ja. Å se planter vokse og blomstre gir en følelse av prestasjon og tilknytning til livet. Nøyaktig. Det er givende å pleie noe og se fruktene av arbeidet ditt, både bokstavelig og billedlig. Sikkert. Hagearbeid oppmuntrer oss også til å bremse ned og sette pris på de enkle tingene i livet. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er en fantastisk måte å koble fra teknologien og koble til naturen på nytt. Definitivt.
I tillegg kan det å dyrke dine egne grønnsaker også være en fin måte å spise sunnere på. Ja. Ferske råvarer fra hagen smaker så mye bedre enn kjøpt i butikken. Nøyaktig. Det er en tilfredsstillende hobby som gagner både vår mentale helse og kostholdet vårt. Leksjon 11. Jazz Legacy. Og Billie Holiday er ikke lenger i live, men mange store jazzmusikere gjør fortsatt inntrykk i dag. Det er sant. Arven hennes fortsetter å inspirere nye generasjoner av artister innen jazzsjangeren. Absolutt. Følelsen og dybden hun brakte til musikken sin satte en standard som mange fortsatt streber etter å oppnå. Ja. Det er fascinerende å se hvordan jazzen utvikler seg mens den fortsatt hedrer røttene som er lagt ned av legender som henne. Nøyaktig. Dagens musikere blander tradisjonell jazz med moderne påvirkninger, og skaper noe friskt og spennende. Det er en vakker fusjon. Jazz har denne utrolige evnen til å tilpasse seg samtidig som den beholder sin kjerneessens. Sikkert. Jazzens improvisasjonskarakter holder den dynamisk og engasjerende for både musikere og lyttere. Absolutt. Jeg elsker å oppdage nye artister og høre hvordan de tolker jazztradisjonen. Jeg også. Det er en påminnelse om at musikk er en levende kunstform som fortsetter å vokse og gi gjenklang med mennesker over hele verden. Leksjon 12. En hotellopplevelse. Robinson ble tvunget til å bo på et hotell med kun farger, og man trodde at det ville være større sjanse for sikkerhet der. Det er en foruroligende realitet. Den fremhever kampene mange møtte i løpet av den tiden, for å søke grunnleggende rettigheter og verdighet. Absolutt. Et hotell skal være et sted for komfort, ikke en påminnelse om segregering og ulikhet. Nøyaktig. Det er viktig å huske disse historiske kontekstene for å forstå hvor langt vi har kommet, men hvor mye arbeid som gjenstår. Ja. Historier som Robinsons minner oss om motstandskraften folk viste i møte med motgang. Jeg er enig. Det er avgjørende å hedre disse erfaringene og lære av dem for å forhindre at historien gjentar seg. Sikkert. Ved å dele disse narrativene kan vi fremme empati og bevissthet i fremtidige generasjoner. Absolutt. Det er en kraftig påminnelse om viktigheten av likhet og rettferdighet for alle individer. Godt sagt. Diskusjoner som dette kan bidra til å inspirere til endring og fremme forståelse blant ulike samfunn. Leksjon 13. Shoppingtips. La oss se hva som fanger meg i butikken i dag. Husk å vurdere utformingen og funksjonaliteten til varene vi trenger. Det er en flott tilnærming. Det er viktig å finne ting som ikke bare ser bra ut, men som også tjener formålet godt. Absolutt. Et godt designet element kan virkelig forbedre opplevelsen vår, enten det er klær eller hjemmeinnredning. Nøyaktig. Jeg prøver alltid å velge ting som er både stilige og praktiske, spesielt til hverdags. Ja. Det er som å finne den perfekte balansen mellom estetikk og nytte. Hva håper du å finne i dag? Jeg ser etter noen nye kjøkkenutstyr som kan gjøre matlaging enklere og morsommere. Det høres gøy ut. En god dings kan virkelig effektivisere matlagingsprosessen og vekke kreativitet på kjøkkenet. Definitivt.
La oss holde øye med alt nyskapende som fanger vår oppmerksomhet. Sikkert. Jeg elsker å oppdage nye verktøy som kan gjøre matlagingseventyrene våre enda mer spennende. Leksjon 14. Forstå vaksiner. En vaksine kan forebygge sykdom ved å injisere personen med noen svekkede bakterier som forårsaker sykdommen. Det er riktig. Det er fascinerende hvordan vaksiner fungerer ved å trene immunsystemet vårt til å gjenkjenne og bekjempe infeksjoner. Nøyaktig. Vitenskapen bak det er bemerkelsesverdig, og det har reddet utallige liv gjennom årene. Ja. Vaksinasjon har spilt en avgjørende rolle for å kontrollere utbrudd og beskytte folkehelsen. Det er utrolig å tenke på hvordan et enkelt skudd kan gi så kraftig beskyttelse for enkeltpersoner og lokalsamfunn. Absolutt. Utdannelse om vaksiner er avgjørende for å avlive myter og oppmuntre folk til å vaksinere seg. Ja. Å forstå fordelene kan bidra til å øke vaksinasjonsraten og forbedre de generelle helseresultatene. Definitivt. Det er et samarbeid for å sikre at vi alle holder oss trygge og sunne i lokalsamfunnene våre. Godt sagt. Å fremme bevissthet og tilgang til vaksiner er avgjørende for å bygge en sunnere fremtid. Leksjon 15. Hobbyer og interesser. Ja, jeg elsker å male og strikke på fritiden. Hva med deg? Det høres fantastisk ut. Jeg liker å fotografere og utforske nye steder, fange øyeblikk mens jeg går. Fotografering er en vakker måte å uttrykke kreativitet på. Har du et favorittmotiv du liker å fotografere? Jeg elsker å fange landskap, spesielt under soloppgang og solnedgang når fargene er så levende. De tidene er magiske. Jeg kan forestille meg hvor givende det må være å fryse de øyeblikkene i tid. Absolutt. Hvert bilde forteller en historie og bringer tilbake minner om opplevelsene jeg hadde mens jeg tok dem. Det er det jeg elsker med kunst, enten det er maleri eller fotografi, lar oss dele perspektivene våre. Nøyaktig. Det er en måte å få kontakt med andre og uttrykke følelser som ord noen ganger ikke kan fange. Godt sagt. Jeg tror vi bør planlegge en kreativ dag sammen, kombinere hobbyene våre for ny inspirasjon. Leksjon 16. Dagligvarebehov. Og litt brød, hva med deg? Jeg trenger frukt, ost, yoghurt og litt snacks til uken. Det høres ut som en solid liste. Frisk frukt er avgjørende for sunn snacking. Hva har du tenkt å få? Jeg tenker på epler, bananer og kanskje noen bær for variasjon. De er perfekte til frokost eller en rask matbit. Gode valg. Jeg elsker å legge bær til yoghurt. Det gir en deilig og næringsrik godbit. Ja. Og ost passer godt sammen med frukt, noe som gjør den til en perfekt kombinasjon for et lett måltid eller mellom måltid. Absolutt. Jeg liker også å ha noen nøtter for hånden for en ekstra energiboost gjennom dagen. Det er en smart idé. Nøtter er så allsidige og fulle av næringsstoffer. Vi har et godt utvalg. Definitivt. La oss sørge for å få tak i alt vi trenger for å holde måltidene våre interessante og sunne denne uken. Avtalt. Et godt utvalg holder oss motiverte til å lage mat og nyte måltidene våre. Leksjon 17.
kaos og orden. Kraft er nødvendig for å holde tilbake kaoset som urettferdighet og det irrasjonelle ofte bringer inn i samfunnet. Det er en dyp uttalelse. Den fremhever den pågående kampen mellom å opprettholde orden og håndtere ulikheter. Nøyaktig. Noen ganger krever det kollektiv handling og sterk ledelse for å fremme et rettferdig samfunn. Ja, det er viktig å stå opp mot urettferdighet, men vi må også nærme oss det med visdom og strategi. Absolutt. Å balansere styrke med medfølelse kan skape varig endring og inspirere til håp. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er en påminnelse om at selv om vi må kjempe mot kaos, bør vi også fremme forståelse og dialog. Sikkert. Å engasjere seg i samtaler om disse problemene kan bygge bro over gap og fremme enhet. Nøyaktig. Sammen kan vi jobbe mot en mer rettferdig fremtid der alle stemmer blir hørt og verdsatt. Godt sagt. Det er vårt ansvar å bidra til denne endringen og støtte hverandre i prosessen. Leksjon 18. Å gjøre en forskjell. Jeg kunne ikke vært mer enig. Sammen kan vi utgjøre en forskjell, spesielt når vi kombinerer innsats og ressurser. Absolutt. Kollektiv handling forsterker stemmene våre og øker vår innvirkning på problemene vi bryr oss om. Ja. Det er inspirerende å se hvordan lokalsamfunn kan komme sammen for å skape positiv endring og støtte hverandre. Definitivt. Enten det er gjennom frivillig arbeid, advokatvirksomhet eller rett og slett å spre bevissthet, hver liten bit teller. Nøyaktig. Hver handling, uansett hvor liten, bidrar til en større bevegelse for fremgang. Jeg elsker det perspektivet. Det er styrkende å vite at vi alle kan spille en rolle i å forme en bedre fremtid. Ja. Å finne likesinnede og samarbeide med kan gjøre reisen enda mer tilfredsstillende. Absolutt. Sammen kan vi overvinne utfordringer og inspirere andre til å bli med på saken. Godt sagt. La oss fortsette å støtte hverandre og strebe for positiv endring i lokalsamfunnene våre. Leksjon 19. Lage mat sammen. Det er smart. Så, begynner du matlagingsprosessen nå? Ja, jeg gleder meg til å komme i gang. Å lage mat sammen kan være en så morsom og engasjerende opplevelse. Absolutt. Det er en fin måte å knytte bånd og dele våre kulinariske ferdigheter mens du lager noe deilig. Jeg kunne ikke vært mer enig. Dessuten er det alltid hyggelig å nyte et måltid som vi har tilberedt selv. Nøyaktig. Har du en spesifikk oppskrift i tankene for dagens matlagingsøkt? Jeg tenkte lage en pastarett med ferske grønnsaker og en lettsaus. Det blir sunt og velsmakende. Det høres perfekt ut. Jeg elsker hvordan pasta kan være så allsidig og enkelt tilpasses forskjellige smaker. Ja. Og det beste er at vi kan tilpasse den basert på hvilke ingredienser vi har for hånden. Jeg er spent på å se hvordan det blir. Matlaging kan være en så kreativ prosess, og jeg gleder meg til å nyte resultatene. Leksjon 20. Klimautfordringer. I dalen er gjennomsnittlig nedbør bare et par centimeter i året. Det er også et av de varmeste stedene i regionen.
Det er ganske utfordrende for alle som bor der. Det må gjøre jordbruk og opprettholdelse av avlinger utrolig vanskelig. Nøyaktig. Mangelen på vann kan alvorlig påvirke landbruket og levebrødet, og føre til matmangel. Ja, og det er en sterk påminnelse om viktigheten av bærekraftig praksis for å forvalte vannressurser effektivt. Absolutt. Samfunn i slike områder må innovere og tilpasse seg for å overleve under tøffe forhold. Det er fascinerende hvordan noen mennesker utvikler teknikker for å spare vann og maksimere det lille de mottar. Definitivt. Disse tilpasningene er avgjørende for motstandskraft i møte med klimautfordringer. Det er en påminnelse om at vi alle har en rolle å spille i å ta opp klimaspørsmål og støtte berørte lokalsamfunn. Godt sagt. Sammen kan vi fremme bevissthet og gå inn for bærekraftige løsninger for å beskytte planeten vår. Leksjon 21. Paris-utforskning. Definitivt. I Frankrike må du besøke Paris og utforske Louvre-museet. Det er en skattkiste av kunst og historie. Absolutt. Louvre er ikonisk, og jeg gleder meg til å se mesterverkene det huser, som Mona Lisa. Ja. Opplevelsen av å gå gjennom de eldgamle hallene er som å gå tilbake i tid. Sikkert. Jeg er også spent på å oppdage de mindre kjente verkene og den vakre arkitekturen til selve museet. Nøyaktig. Hvert hjørne av Louvre har sin egen historie, og det er en fin måte å fordype oss i kultur. Og etter museet kan vi spasere langs Seinen og nyte den parisiske atmosfæren. Det høres perfekt ut. Sjarmen til Paris er uovertruffen, spesielt når du er omgitt av slik skjønnhet. Ja. Jeg gleder meg til å unne meg noen deilige franske bakverk mens vi utforsker. Jeg også. Det kommer til å bli et uforglemmelig eventyr fylt med kunst, historie og kulinariske herligheter. Leksjon 22. Kaffevalg. Du kan velge mellom en fransk presse, pour-over eller drip-kaffetrakter. Hver metode tilbyr en unik smaksprofil. Det er et flott poeng. Jeg elsker hvordan hver bryggeteknikk kan endre smaken og aromaen til kaffen fullstendig. Nøyaktig. Den franske pressen er kjent for sin rike, fyldige smak, som mange kaffeelskere setter pris på. Ja, og påhelingsmetoden gir mer kontroll over bryggeprosessen, noe som kan fremheve spesifikke toner i kaffen. Høyre. Det er nesten som en kunstform, der baristaen kan vise frem sine ferdigheter i å lage den perfekte koppen. Jeg er helt enig. Og så er det dryppkaffetrakteren, som er praktisk for å lage større mengder. Absolutt. Den er perfekt for morgener når du trenger flere kopper for å komme deg gjennom dagen. Hver metode har sin sjarm, og jeg tror det kommer veldig an på anledningen og humøret. Definitivt. Det er morsomt å eksperimentere med forskjellige teknikker for å finne ut hva som passer din smak best. Leksjon 23. Kanadiske helligdager. 1. juli er Canada Day, en tid for feiring og refleksjon over landets historie. Det stemmer. Det er en fantastisk anledning fylt med fyrverkeri, parader og samfunnsarrangementer. Absolutt. Det er en dag da kanadiere kommer sammen for å feire sin kultur og arv.
Og så i september er det Labor Day, som hedrer bidragene til arbeidere på forskjellige felt. Nøyaktig. Labor Day markerer slutten på sommeren for mange, noe som gjør det til en tid for avslapping og familiesammenkomster. Ja, det er interessant hvordan disse høytidene gjenspeiler verdiene og historien til Canada. Sikkert. Hver feiring tilbyr en unik måte å sette pris på de forskjellige kulturene som utgjør nasjonen. Definitivt. Det er flott å se lokalsamfunn forenes i feiring, og skaper en følelse av tilhørighet og stolthet. Jeg er enig. Disse høytidene minner oss om vår felles historie og viktigheten av å feire sammen. Leksjon 24. Produktfremvisning. Absolutt. Det er en flott plattform for å vise frem produktene mine og nå potensielle kunder effektivt. Det er fantastisk. Bruk av sosiale medier kan virkelig bidra til å utvide publikum og øke synlighet. Nøyaktig. Det gir mulighet for direkte interaksjon med kunder, noe som kan bygge tillit og lojalitet. Ja. Å engasjere publikum gjennom innlegg og historier kan skape mer personlig forbindelse. Sikkert. Tilbakemeldinger fra kunder kan også bidra til å forbedre produkter og skreddersy tilbud til deres behov. Absolutt. Det er som å ha en samtale med publikum, noe som er uvurderlig for vekst. Jeg er spent på å se hvordan denne tilnærmingen kan påvirke virksomheten min positivt og knytte meg til flere mennesker. Definitivt. Det er en spennende tid å utforske nye veier for kreativitet og tilkobling. Jeg er enig. La oss brainstorme noen ideer for å få mest mulig ut av denne muligheten. Leksjon 25. Politiske løsninger. Denne situasjonen er fortsatt et brudd på folkeretten, og den kan bare løses på politisk nivå. Det er et viktig poeng. Det understreker behovet for dialog og forhandlinger mellom nasjoner. Nøyaktig. Å forstå ulike perspektiver er avgjørende for å finne felles grunnlag og løse konflikter. Ja. Det er viktig for ledere å engasjere seg i konstruktive diskusjoner for å fremme fred og samarbeid. Absolutt. Politiske løsninger krever tålmodighet og engasjement fra alle involverte parter. Sikkert. Det er en påminnelse om at diplomati ofte er den beste veien mot varige vedtak. Jeg er enig. Samarbeid kan føre til bærekraftige løsninger som kommer alle til gode. Definitivt. Det er viktig for samfunn å jobbe sammen for å opprettholde rettferdighet og rettferdighet på global skala. Godt sagt. Talsmann for fredelige vedtak kan skape en ringvirkning som inspirerer fremtidige generasjoner. Leksjon 26. Kjøkkenoppsett. Spisestuen ligger i tilknytning til kjøkkenet, noe som gjør det praktisk å servere måltider under sammenkomster. Det er flott. En godt designet layout kan virkelig forbedre flyten i et hjem, spesielt når du underholder gjester. Absolutt. Kjøkkenet har komfyr og kjøleskap, noe som er avgjørende for tilberedning av måltider. Ja. Å ha disse apparatene i nærheten hjelper til med å strømlinjeforme matlagingsprosessen, noe som gjør den morsommere. Nøyaktig. Det er fint å ha alt lett tilgjengelig mens du lager mat, og skape et effektivt arbeidsområde.
Jeg er enig. Og en åpen layout kan oppmuntre til samhandling mellom kokken og gjestene, noe som øker atmosfæren. Definitivt. Det gjør matopplevelsen mer felles og innbydende for alle involverte. Sikkert. Jeg elsker hjem som prioriterer funksjonalitet og samtidig opprettholder en varm og innbydende følelse. Nøyaktig. Et godt gjennomtenkt rom kan forvandle matlaging og servering til en herlig opplevelse. Leksjon 27. Vegetariske retter. Jeg vil prøve noen nye vegetarretter. Noen forslag? Absolutt. En av mine favoritter er en solid grønnsaksrøre med en blanding av fargerike grønnsaker og en smaksrik saus. Det høres deilig ut. Rørfritt er så allsidige og kan tilpasses basert på hva som er i sesong. Ja. Du kan legge til tofu eller kikerter for protein, noe som gjør det til et komplett måltid. Flott idé. Jeg elsker hvordan vegetariske retter kan være både næringsrike og mettende. Nøyaktig. Et annet alternativ kan være en linsesuppe. Det er trøstende og fullpakket med smak. Det er perfekt for kalde dager. Linser er en så god kilde til protein og fiber. Sikkert. Og ikke glem fylte paprika. De er alltid en hit og ser vakre ut på tallerkenen. Wow! Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. La oss planlegge en matlagingsdag for å prøve disse oppskriftene sammen. Leksjon 28. Politisk tale. Edward Kennedys tale på Det demokratiske partiets konvensjon i 1980 var ganske virkningsfull og minneverdig. Absolutt. Hans ord fikk gjenklang hos mange mennesker, understreket håp og enhet i utfordrende tider. Nøyaktig. Han snakker engasjert om behovet for fremgang og sosial rettferdighet, som fortsatt føles relevant i dag. Ja. Det er interessant hvordan politiske taler kan inspirere til endring og motivere innbyggerne til å bli mer engasjerte. Sikkert. Kennedys evne til å få kontakt med publikum gjennom hans personlige historier gjorde et varig inntrykk. Definitivt. Det er de følelsesmessige forbindelsene som kan gi støtte til viktige årsaker. Jeg er helt enig. Talen hans er en påminnelse om retorikkens kraft i å forme opinion og politikk. Absolutt. Det oppmuntrer oss til å lytte til våre ledere og holde dem ansvarlige for sine løfter. Godt sagt. Slike taler kan tenne lidenskap og drive kollektiv handling mot en bedre fremtid. Leksjon 29. Positive vaner. Det er det jeg ville gjort hvis jeg kunne gå tilbake i livet mitt. Faktisk tror jeg at jeg bare vil gjøre det til en vane nå. Det høres ut som en fantastisk oppløsning. Å etablere positive vaner kan virkelig forandre livene våre. Nøyaktig. Det er aldri for sent å begynne å gjøre endringer som kan føre til personlig vekst, oppfyllelse. Ja. Små, konsekvente handlinger kan bygge momentum over tid og føre til betydelige forbedringer. Absolutt. Jeg har innsett at å fokusere på én vane om gangen gjør det lettere å holde fast ved den. Det er en smart tilnærming. Den lar deg integrere endringen fullt ut i rutinen din uten å føle deg overveldet. Jeg er enig. I tillegg kan det å feire små seire underveis holde motivasjonen høy.
Definitivt. Det er viktig å anerkjenne fremskritt, uansett hvor liten det er, siden det oppmuntrer oss til å fortsette. Godt sagt. La oss støtte hverandre i å utvikle disse positive vanene og dele våre erfaringer underveis. Leksjon 30. Hatteshopping. Ja, jeg så noen kule hatter i en butikk i nærheten. De har et stort utvalg som virkelig fanget meg. Det høres kjempebra ut. Hatter kan være en morsom måte å uttrykke personlig stil på å gi et antrekk. Absolutt. Jeg elsker hvordan en lue fullstendig kan endre stemningen til det du har på deg. Ja. Enten det er en casual caps eller en stilig bredbremmet lue, det er noe for enhver anledning. Nøyaktig. Jeg tror jeg kanskje får en til sommeren for å holde solen ute av øynene samtidig som jeg ser moteriktig ut. Det er en god idé. I tillegg kan en god lue beskytte ansiktet ditt mot skadelige UV-stråler. Definitivt. Det er praktisk og stilig på samme tid, noe som alltid er en gevinst. Sikkert. La oss sjekke ut den butikken sammen. Jeg vil gjerne se hattene du snakker om. Høres ut som en plan. Å handle hatter kan være et morsomt eventyr, og vi kan finne noen unike funn.